Hei, Peter Skjønning her. Det veldig sterk sol, derfor myser jeg så veldig mot deg. Jeg utenfor Farris bad på stranda, batteristranda, og jeg vil bare friste deg til å komme hit med meg på søndag. Ser du helt ytterst, som du ser på bildet her omkring, så det en badetrapp som går ned I havet. Og det gjør at du kan bade årets første bad på Mindfulness Weekend her på søndag. Der oppe så det en fjordsauna, og der kommer Freddy fra Italia til å kjøre noen heftige meditasjoner I badstua, så blir varm inni og varm I kroppen, og varm helt innerst også. Så kan du gå ut og generere enda mer varme og bade I litt kaldere vann. Så det 5. mai-bad I år. Velkommen, håper vi ses på søndag.